Da ønsker vi velkommen her i studio på Midt på dagen. Klokka 12, og det 13. januar. Og i dag så vi to stykker som vanlig da i studio, og det undertegnede Jon Åge Skuland og Miriam Lindseth. Miriam Lindseth. Velkommen skal vi være. Ja. Får vi si. Ja. Du, vi har mange fine gjester i dag. Mange interessante. Et stort spekter egentlig. Ja. Nevn noen av de som du skal snakke med. Ja. Jeg skal ha min første gjest, Hans Reite. Han pastor. Jeg skal blant annet spørre hvordan han møtte Jesus. Og så skal jeg ansette Steven. Han pastor oppe i Nord-Norge en plass der, Hammerfest, tror jeg. Og så skal jeg snakke med en som heter Jan Rudi Kristensen, og han driver med masse. Blant annet, for å nevne noe da, han sersjant major i Frelsesarmeen. Fantastisk. Ja. Jeg har vært så heldig å få tag i på noen tre andre. En som heter Bowie Buveru, og han har jobbet i noe som vi snakket om forrige gang, det Mercy Ships, eller han jobber faktisk, og har vært veldig aktiv der lenge. Så skal vi komme med, få en god kommentar og innspill angående Holocaust Memorial Day av Konrad Myrland fra MIF med Israel for fred, så han kommer på også noen minutter. Og så skal vi snakke med en som venn av meg, men som har bodde i Norge i mange, mange år, men han fra Ukraina, så vi skal få en liten personlig rapport fra Ukraina. Han ikke Ukraina, men han fra Ukraina og Odessa, og fin troende, og vi skal få litt grann en vinkling på det med den konflikten som ulmer der nede. Interessant. Det blir et bra program. Det blir det til og med quiz. Til og med quiz? Ja. Og hva har vi i dag? Vi kan jo vinne disse fantastiske begerne her. Ja. Jeg har hatt kaldt vann på i dag. Ja. Det funker veldig bra. Send inn svaret på den quizen som Miriam nå sier. Ja. Og så du med i trekning på dette kruset, og vi trekker opp på slutten av sendingen. Det gjør vi, så det spennende, så henger dere med på quizen. Og spørsmålet i dag hva heter Noah sine tre barn? Det fra Gamle Testamentet da, og du kan gjerne google hvis du ikke vet det da. Det lov. Så bare send inn til 2210, da skriver dere kodord MPD, og så husk navn og adresse da. Og svaret. Og svaret selvfølgelig da. Til 2210. Ja. Kjempebra. Du, da tror vi går rett på en sang. Ja. Vi har en veldig fin, som skal intervjues etterpå, en fin person, Hans Reite, og han er veldig på hugget for å komme på. Ja. Dagen tight. Det sangen Callum Carroll med Jesus in Me. Jesus in Me, nydelig sang. Så nå skal jeg ønske velkommen til Hans Reite. Velkommen, Hans. Takk for det. Så hyggelig at du ville være sammen med oss her i dag. Ja, bare koselig. Ja, og du jo pastor. Hvor holder du til? Jeg holder til i Ørsta, Nytt Livssenter. Visjon Norge har jo vært hos oss flere ganger. Stemmer det, og du har vært flere ganger hos oss også. Ja, det en stund siden nå da, så vi kan snart komme igjen. Det må du, vet du. Det blir bra. Men jeg får skrive en ny bok da, så jeg vil presentere på, Visjon Norge, David mot Goliat. Wow! Den gleder meg til, den skal jeg ha i hvert fall. Så da må du komme, vet du. Han på nynorsk da. Ja, men det bare, jeg liker godt nynorsk, jeg liker det egentlig beste, egentlig. Ok, så bra. Ja, så det veldig fint det. Men hvordan har vandringen din vært med Jesus, eller for å si det sånn, gå rett på sak, hvordan møtte du Jesus? Ja, jeg hadde en mor som hadde MS da, som ble frelst og ba veldig mye for meg da. Og så var det på gymnasiet første året, da var det en kamerat, Rangvald, som vitnet for meg og ba med meg. Men jeg kom ikke gjennom skikkelig til frelse. Men så hadde jeg bihudebetennelse og ble veldig syk og kom på sykehus. Ja. Og da hadde jeg en drøm at det gikk evig fortapt, og det jo veldig sterkt inntrykk på meg. Og så en dag, jeg satt og så på TV, la med far min, da var det en biskop, Kyrre Bremner, som ble innvikt i Nidaros. Og han sa at de som har tror har framtid og håp. Og da tenkte jeg, nå eller aldri, jeg må undersøke om dette er sant. Så begynte jeg å huske hva han kameraten har sagt, begynne å lese Johannes evangeliet og tro hvert ord. Så det gjorde jeg da, og plutselig da ble jeg født på ny. Og tok et standpunkt på Jesus, og neste dag så vittnet jeg for en kamerat og kjente gleden i Gud. Åh, det var så herlig altså.
Og det har du ikke angret på, Hans? Nei, det jo, Jesus jo det beste som har skjedd med. Det du enig i, Miriam, ikke sant? Helt enig. Ja. Det det største og det viktigste også. Han livet. Ja. Han livet. Men hva vil du si? Så fikk jeg gå i dåpens grav, og det har jeg aldri angret på, og fått vandre med Jesus. Det har vært et rikt liv, selv om ikke det alltid har vært så enkelt. Ja, skjønner. Ja, nei, men så bra da, det er jo ikke en dans på roser da, men vi har Jesus med oss i alle ting. Amen. Ja, og han hjelper oss, vet du. Men hvis det er noen nå som hører på eller ser på som ønsker å bli et Guds barn, hva gjør de da? Ja, da det står be, så skal du få, leit skal du finne, bank på, så skal det lukkes opp da. Det står et vers at det, du skal finne han hvis du søker han av hele ditt hjerte. Mm. Så det er jo det å ydmyke seg, erkjenne sin stilling framfor Gud, at vi alle har syndet, fått av Guds ære og be om tilgivelse. Og så står det så fint at det, hver den som kaller på Herrens navn skal bli frelst. Mm. Så det er løftet da. Så da ta imot Jesus i sitt hjerte, da blir du født på ny. Jeg har akkurat vært på bønnemøte, og det er en som nylig, rett før jul, et stykke før jul, tok imot Jesus, og han gleder seg i frelsene. Men jeg merker at det har blitt en forandring, alt blir nytt når Jesus kommer inn. Ja, alt er nytt, i hvert fall går over fra mørket til lyset da, for det er jo to utveier, det er ikke noe å skjule, det er viktig at det kommer frem. Og jeg synes på Visjon Norge, dere er veldig flinke, spesielt han Jan, da, og dere også holder frem de to veiene. Det er en evig fortapelse og unnfly, og det er en himmel å vinne. Og vi i Norge gjennom 60 år har vært veldig forsiktige med å nevne dette. Snakk om himmelen, men det er også et helvete å unnfly. Det er veldig livets alvor. Hvis ikke du kjenner Jesus, så vil du gå evig fortapt. Og det ønsker ikke jeg, og det ønsker ikke for noen andre, og det ønsker ikke Gud. Nei, det er sant. Gud ønsker jo at alle skal bli frelst og komme til sannhetens erkjennelse, men vi står i en sånn stilling at vi må ta imot, vi må si ja til Jesus. Men så det er håp for alle da. Ja, det er håp for alle. Når det var håp for meg, så tror jeg det er håp for alle. Ja. jeg var ute på syndens brede vei og drakk hver helg, og virkelig mange som var bekymret for meg da. Mm. Men jeg har vært avholdsmann i 50 år. Jeg drikker av det nye vin, det levende vann som Jesus gir og fyller på hver dag. Så det er skikkelig herlig. Ja, det er skikkelig herlig å følge Jesus. Det er det beste, amen, og det er det mest spennende livet, ja. Ja, jeg har hatt et rikt liv, jeg har vært i Japan i mange år, og driver misjon i Afrika, og det skjer noe sammen med Jesus hele tiden. Også det er spennende å gå på bønnemøte da. Vi har jo bønnemøte hver dag, og det er spennende, det skjer noe der en er sammen, to eller tre sammen i Jesu navn. Så kom det på bønnemøte, kom og be kjøn, eller for det er be, så skal du få. Leit skal du finne bank på, det skal lukkes opp. Ja, det er helt sant det. Men du, Hans, klokka går fort, men helt til slutt her nå. Hvordan overskrift hadde du ville hatt hvis du hadde fått bestemt en overskrift i en stor avis? Hva hadde du ønsket det skulle stå der? Hvis du fikk bestemme. Jesus er veien, sannheten og livet. Vil du til himmelen, så må du gå den veien, og veien er Jesus. Ja, det er sant. Var ikke det en bra overskrift? Ja, det er det, vet du. Men nå har jeg en som står og tripper her. Han har lyst til å snakke med det han, og han er jo Norge. Så nå skal han få lov å ta. Ja. Du, Hans Reite. Ja. Jeg kjenner deg fra jeg var liten, så har jeg på en måte hørt om deg, og dere var misjonærer i Japan. For jeg er oppvokst og hørt fra, det er mest kanskje på Solstrand og Leirer og sånn, så hørte vi også på møten i Betania, så hørte vi om Hans Reite og misjonen i Japan. Men der som du er nå, menighet, hvor ligger den, og hvordan kan man komme i kontakt der hvis man hører på radio nå? Nei, og ser på TV og hører radio. Det er Nytt Liv Senter, og vi tilhører de frie evangeliske forsamlinger, ikke sant? Ja. Som samme bakgrunn som du har, ikke sant? Jeg kjenner din familie også. Og menigheten ligger midt i sentrum i Ørsta, Kyrkjegata 39. Vi har også hjemmeside, nyttlivsenter.no.
Så der kan du finne det ganske fint. Vi har parkeringsplass, og vi har veldig god plass der. Så Gud har velsignet oss med gode lokaler. Og en gang Jan Hanvold sa, hadde fortsatt det lille lokalet, så begynte vi å ha tro til Gud og utvide. Så nå har vi hele etasjen, pluss litt i andre etasje. Fantastisk. Så vi lærer av Visjon Norge. Så fint, så fint. Ja. Du, og når har dere møter sånn midt i uken? Vi har bibelskole onsdag. Vi har bibelskole der Per Arne Åknes er rektor. Det er onsdag fra 17:30 til 18:30. Men så egentlig har vi jo flere møter, men nå er det jo veldig nedstengt her. Og tidligere så hadde vi 2 søndagsmøter, men nå etter koronautbruddet så har vi møte søndag klokka 11 der. Det er som familiemøte der barn og voksne kan komme, men akkurat nå har ikke vi søndagsskole på grunn av det mye korona blant barna her. Du, så fint å høre, da vet vi at alle er velkomne som ønsker å komme innom dit. Ja, fantastisk å høre deg, Miriam. Ja. Da tar vi, du får avslutte. Ja, men det var veldig flott det dere snakket om, Jon Åge. Så jeg er veldig glad for at det ble kjent med det, Hans. Og vi gleder oss virkelig til du kommer tilbake til Visjon Norge også. Så du må komme snart med boka din nå, da. Ja, da er jeg helt på å fullføre den, da. Så, ja. Og så skal jeg få trykt den i Oslo, Frank Søgaard. Så, ja. Nå på søndag så taler Sølvi Andås klokka 11. Hjertelig velkommen, og Gud velsigne alle sammen. Ja, men er det da åpen for alle, eller må de melde seg på? Ja, vi er en liten menighet da, så vanligvis så går det greit 50 personer da. Ja. Og så har vi også egen inngang for barn og, i tilfelle da. Ja. Så alle er hjertelig velkommen på møte nå på søndag klokka 11. Ja, men det er så flott, Hans. Tusen takk for at du stilte opp her i dag. Gud velsigne deg. Gud velsigne deg, Miriam, og Visjon Norge, og hils til Svein. Ha det godt. Det skal jeg gjøre. Tusen takk for det, Hans. Ja, men ja, det var så flott å få snakke med Hans. Du, det er en veldig god mann. Veldig god mann, ja. Jeg har kjent Herren i mange, mange, mange år. Ja, så fantastisk. Bra da. Bare minn om quizzen i. Ja, så vi har den flotte koppen her, vet du. Midt på dagen, termokoppen her. Så hva heter Noah sine 3 barn? Det kan dere sende inn til 2210. Husk, skriv kodord MPD, og så skriv dere navn, adresse, og så svarer dere. Vi er så glad for den feedbacken vi får gjennom, og kontakten gjennom, med vår lytter gjennom SMS og sånn. Det er ja, så artig. Det er veldig artig. Da skal vi høre en sang. Og det er med Chris Tomlin, og han synger sangen Is He Worthy? Det var Is He Worthy med Chris Tomlin. Nå skal vi ha et intervju med en som jeg har kjent litt tilbake i tid. Jeg i hvert fall vet godt hvem han er. Det er Bowie, som han kalles. Det er i hvert fall sånn jeg har kjent i mange år. Men før han slipper til, før vi kobler det på Bowie, så tror vi skal se en liten introvideo av det som har med Mercy Ships å gjøre. Så vi setter på det innslaget akkurat nå. Velkommen til studio via linken her. Takk for det. Du, vi kjenner jo så vidt hverandre fra, i hvert fall hils på hverandre noen ganger, fra Kristiansand. Derfor kjenner jeg deg bare som Bowie. Fortell litt hvem du er, og hva du har gjort, for du har vært engasjert i Mercy Ships i mange, mange år. Men fortell generelt litt om din bakgrunn, og hva som gjorde at du havnet der. Det skal jeg, vet du. Jeg heter Bowie, kommer fra Kristiansand. Bowie er et kallet navn, men jeg har blitt kalt Bowie siden barneskolen. Og ingen husker hvorfor, så det har bare blitt sånn. Veldig morsomt, egentlig. Men alle bruker det. Så da bruker jeg det. Jeg er født i Kristiansand, ja. Ble platearbeider og jobbet på skipsverft. Og under den perioden så... Jeg har jo følt med litt på Mercy Ships, og det gamle første skipet vårt, Anastasis, var jo i Kristiansand et par ganger. Mm-hmm. Så jeg var ombord der,
og var ombord i 2001 sist når det var her. Da fikk jeg søknadspapirene og søkte. 2002 så var jeg ombord første gang. Jeg tenkte jeg skulle være 6 måneder, og tenkte ja, 6 måneder holder. Og reiste med skipet til Afrika og ble bitt av basillen. Jeg skjønte fort hva Mercy Ships drev med. Var utrolig fascinert av alt vi klarte å gjøre. Så jeg reiste hjem etter 6 måneder, men var hjemme i 4 måneder før jeg reiste ut igjen. Så var jeg litt til og fra, men jeg endte opp med å være 5 år på Anastasis. Og tenkte, nå er det slutt. Nå er vi ferdig med det skipet, vi har fått et nytt skip, Africa Mercy. Og tenkte, det er kanskje ikke noe for meg. Men var hjemme et år, halvandet, så endte jeg opp tilbake med Mercy Ships. Og da var jeg ombord i 10 år. Wow. På Africa Mercy. Så til sammen 15 år har jeg vært ute. Det er mange som tenker sykehusskip, da trenger vi bare folk som skal jobbe på sykehuset. Men altså, jeg jobber på teknisk avdeling. Jeg er utdannet platearbeider og ble utdannet kjølemaskinist. Så jobben min ombord var alt med aircondition, alt med kjølerom, fryserom. Så det er mye forskjellig en trenger. Du, det er det som er så godt med det å være, når Bibelen bruker bildet på at vi er Kristi kropp. Vi er mange deler. Ingen kan gjøre alt, men alle er ment å gjøre noe. Fortell litt, hva flere typer ting er det av folk man trenger der? For det er jo nesten som et lite samfunn på en sånn båt. Ja, altså skipene våre er jo som en liten landsby. Altså vi har kafé ombord. Så folk kommer faktisk som barista og står i kaféen. Men vi har jo folk på kjøkkenet som lager mat. Vi har folk i kantina til å sette ut maten. Vi har vaskehjelper. Vi har egen bank ombord. Vi har selvfølgelig sykehuset med leger og kirurger og helsepersonell og alt som trengs i tilknytning til sykehus. Så har vi jo veldig mye opptrening av helsepersonell i de landene vi reiser til. Så da kjører vi mye kurs og sånne ting. Så da noen må sette opp kurset, noen må holde styringer på alt som skal skje. Så det er resepsjon har vi. Folk som sitter i resepsjonen og passer på at alt går som det skal. Så vi har alt mulig jobber. Og så er det, så vidt jeg har forstått, så er det familier som bor der med barn over tid, og noen korte perioder, noen lengre perioder. Ja, jeg er veldig stolt, for vi har 2 norske familier som er ombord på det nye skipet vårt. Vi har akkurat fått et helt brenn nytt skip som er ferdig bygd og ligger i Antwerpen i Belgia, og de holder på å utruste det med sykehuset nå. Så det skal, når det er ferdig utrustet, så skal det til Nederland, til Rotterdam, der vi skal vise det frem til folk. Og etter det så skal det videre til Afrika og starte opp. Og da har vi 2 norske familier som bor ombord. Så 7 norske barn som går på den internasjonale skolen ombord. Det er kjempegøy. Ja, det er fantastisk. Da skal jeg gi et lite hint om at vi må få en link til en av de der, så vi kan prøve å få en live reportasje fra når de ankommer en eller annen havn. Sånn en kort intervju, det hadde vært veldig interessant. For jeg vet jo, jeg vet at dere har hjulpet over 2 millioner, var det 2,3 millioner mennesker har fått hjelp? 2,7. 2,7, unnskyld. Ja. Det er fantastisk mange mennesker som har fått gratis hjelp. Ja, kan du tenke, alle disse har en familie som er rundt i, som også ser arbeidet vårt. Og i tillegg så kommer de fra en landsby. Så ringvirkningene ut fra dette, det vet vi jo ikke. Vi vet litt, for det er at vi besøker litt folk i ettertid for å finne ut hvordan gikk det egentlig med den pasienten. Så vi har akkurat en film nå som ligger ute på Facebook hos oss, som er en pasient som vi hadde for 5 år siden. Og det er jo kjempegøy å se hvordan det går med dem. Ja. Det er kjempegøy.
Jeg tenker ofte på det at i Norge så er vi jo lutheraner, og vi vet veldig vel at vi er frelst av nåde og ikke gjerninger. Ja. Men så, det forstår jeg, Efeserne 2 sier det, men så står det i samme slengen. Vi er ikke frelst av gjerninger, men til gode gjerninger. Ja. Så vi vet at det er nå en gave, men så samtidig så er vi kalt inn i noe som kristne også. Og det synes jeg er så fint med Mercy Ships blant annet, at, og det er derfor vi har tatt opp det her igjen, fordi at vi må la troen få føtter, ellers så blir det dødt vann, og det er forferdelig smak og vondt altså. Så hvordan kan man engasjere seg i Mercy Ships? Det er flere måter man kan engasjere seg. Jeg driver jo med rekruttering, så jeg håper at alle skal reise ut. Og da går han inn på hjemmesiden, og så står det «Bli frivillig». Og så går du videre og ser på linken der det står «Ledige stillinger». Så står ikke alt av stillinger som vi har. Ja. Men det står også om du har lyst til å være med og gi til Mercy Ships. Men det som er det viktigste, som jeg tenker, er å være med og be for Mercy Ships. Jeg tror jo Gud har en plan med dette, men hvis ikke vi følger den, så går det jo ikke så bra. Vi har fått et helt nytt skip, som et redskap, vil jeg si. Jeg synes det er gøy med store skip og alt det der, men altså, det er jo et redskap som vi kan bruke til å hjelpe folk i Guds plan. Utrolig fint. Så da er det opp til oss også å skaffe folk da. Jeg tror jo han er med i den prosessen også, men det viktigste er å be, tenker jeg. Og for de som har lyst, kanskje de har et kall, kanskje de er lærer, eller kanskje man er mekaniker som deg, eller driver med organisasjon, eller kanskje man er tannlege, eller man er doktor, whatever. Ja. Er det da, går man da inn i kloster for resten av livet, eller kan det være kort periode eller lengre periode? Neida. Folk blir litt nervøse når jeg sier at jeg var ute i 15 år. For det er jo ingen som tenker at de skal til Afrika for 15 år, liksom. Som sykepleier, for eksempel, skal du reise ut på 2 måneder. Skal du på kjøkkenet, skal du reise ut på 2 måneder. Så 2 måneder er egentlig det minste. Men altså, tannlege og kirurg, da har vi satt en grense på 2 uker. Da har de linet opp pasienter for seg. Ja. På de 2 ukene. Men skal du på kjøkkenet, så er det greit at den blir lært opp litt, at den ikke bare kommer inn og reiser ut igjen med en gang. Ja. Så det står egentlig på nettsiden, så står det hvor lenge vi forventer at den søker for. Det er ikke dermed sagt at den skal søke for så lenge, eller så kort, eller hva det er for noe. Men det er forventet, liksom. Ja. Så akkurat på øyeblikket så har vi 13 norske som er ute med oss. På begge skipene. Og det gamle skipet vårt, Africa Mercy, de seiler jo ned til Dakar nå i slutten av januar. 28. januar. Så skal de seile, og da ligger de på plass i Dakar, Senegal, 1. eller 2. februar. Så det blir jo kjempegøy for oss å komme tilbake igjen til Afrika med skipene våre. Ja, komme ut av covid-modus. Ja. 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 Du, Bovi, nå løper tida på TV fort. Ja. Så vi takker for at du stilte opp, og oppfordrer alle til å gå inn på mercyships.no og se der, og så holder vi kontakten når det skjer noe nytt. Så er vi veldig åpne for å få noe innspill igjen. Ja, vi skal holde kontakten. Men da, selvfølgelig, alle som har lyst til å ut, send en søknad nå, altså. Det har gitt meg utrolig mye å reise ut. Med den oppfordringen så sier vi takk til Bowie, og så setter vi over til en sang. Og det er en gang for... det er det ikke. Det er Church of the City, Goodness of God. Det var Goodness of God, Church of the City. Nydelig, nydelig sang. Ja, nå skal jeg ha et nytt intervju, og da skal jeg snakke med Steffen og Ernst, vet du. Velkommen! Tusen takk! Ja, tusen takk for at dere ville bli med her i dag. Det var virkelig bra. Og jeg får starte med det da, Steffen. Du er pastor, du er i menighet i Hammerfest, stemmer det? Ja, det stemmer. Ja. Så hvor kommer dere fra da? Jeg kan si at jeg kommer opplignet fra Liberia. Ja, og så da får jeg spørre Ernst, hvor kommer du fra, Ernst?
Jeg kommer opprinnelig fra Nigeria. Wow, så bra! Dette blir bra. Ja, men Stefan, hva var det som gjorde at du begynte som pastor i Nord-Norge? Har du startet med det? Har du vært frelst hele livet? Nei, jeg har ikke vært frelst hele livet, vet du. Jeg er født i en kristen familie, vet du. Men altså, jeg har gått på kristens skole, men jeg tror ikke på Gud. Fordi på skole det var sånn med religion, det var sånn faget, ikke sant? Så jeg bare tar en sånn fag. Men jeg tror ikke på Gud. Og så kom jeg til Norge i 2004. Og så jeg fortsatte, jeg tror ikke på Gud. Og så jeg har gått helt vilspor da. Men da jeg var 21, så var livet helt forfattelig. Meg, ingenting stemmer, ingenting går bra. Så jeg bare tenkte, vet du hva? La meg gå tilbake til han Gud. Min mor og skole har latt meg om, se om han kan hjelpe meg. Og så begynte jeg å rope på Herre. Og det, slik det står i skriften, hva er den som på Karlens navn skal bli frest? Og jeg opplever den da. Og det blir oppfylt i mitt liv. Og fra 2011 har jeg tok imot Jesus Kristus, og 2012 begynte jeg på troens bevis, 3 år. Wow. Og så etter det, så ja, Gud kalte meg opp det her til nå. Ja, men det var en veldig spennende reise da. Hvordan ble du en pastor? Kjente du på kallet at Gud kalte deg til å bli en pastor? Jeg er med som apostel. Ja. For jeg skjønte det da jeg ble frest på skole, ikke sånn alle venner kunne komme rundt meg og bare sier pastor, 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 og så sier jeg nei, jeg er ikke noen pastor, jeg er bare frest. Og så de mobber meg, de ler av meg fordi jeg tror på Jesus Kristus. Men etterpå jeg begynte å evangelisere, reise rundt i verden, var i Togo, Nepal og så i Sverige, andre den verden og forsynet evangeliet. Mm. Og så i 2019 førte jeg Gud, kalte jeg og min kone til Nord-Norge som for å starte en menighet. Og han åpenbart sa til meg i en drøm da. Ja. Og faktisk han sa jeg må gå til nå, jeg sa nei. Men nei etterpå først. Jeg sa nei først. Ja, det er sånn vi ender opp her i Hammerfest og starte en menighet som heter Johannes 3:17 Misjon Evangelisering. Ja, amen. Så sterkt da. Ja, men det er bra. Og du da, Stiv, du da, Ernst, hvordan møtte du Jesus? Ja, jeg var født i en kristen familie. Så jeg var på kirkemage, og jeg liker Jesus, men jeg tok ikke imot Jesus. Til en kamerat min, jeg var på universitet, det var 2001. Så han kom til meg og han sa, snakket om Jesus. Jeg sa, jeg kjenner Jesus. Han sa, har du tatt imot Jesus i ditt liv? Jeg sa, hvordan gjør du det? Så han sa, jeg må si at Jesus kom til mitt liv. Og så jeg sa, den første barn. Etter den, jeg opplevde noe nytt. For jeg var gå på kirka. Etter jeg tok imot Jesus. Jeg sa, at det var noe nytt. Nye forandre i mitt liv. Jeg opplevde at jeg blir en nytt. Passion. Det var som jeg var fått på nytt. Det var som noen ting som jeg fått i min sjel. At nå har skjedd. Etter den dagen, jeg begynner å lese Bibelen, jeg leser neste eller Bibelen, leser mye på Bibelen. Jeg har ikke vært på skole, på Bibelskole, men jeg var på Helligåndsskole. Så leser Bibelen, begynner å gå for sin evangeliet. Og så etterpå jeg blir pastor i Nigeria, for det er så at jeg liker Jesus så mye, altså jeg liker å gjøre hans arbeid. Det er slik som jeg måtte Jesus. Ja, ja, men så flott da. Det er så herlig og flott å høre. Men Steven, hva er det som ligger mest på hjertet ditt nå i disse dager, i dette nye året som vi har begynt i? Ja, det nye året er samme for meg, det er sånn vanlig året for Bibelen er min visjon. Og det nye året er evangelisere, bønn og forkynne Guds ord og se folk bli frest. Det er min visjon hvert år.
Vad var evangeliet att se folk bli frälst och se mirakel, tecken och under och förstå Guds ord och se kristna bli utrustade i sin gåva för tjänste. Ja. Det är det som jag har haft för den året här. Ja, så du är väldigt brännande på det området. Ja, och Guds ord det är viktigt. Ja. Ja. Ja, men du da, Ernst, har du något speciellt som ligger och bränner på ditt hjärta som du vill träcka fram här? Ja, jag vill känna Jesus mer. Jag vill vara i hans närvaro mer. Jag vill se mer av honom. Jag upplever mer i fjol också nu är årsidan. Och så jag vill känna honom mer så när jag bränner. Och läsa Bibeln med, och be med, jag vill fylla med, jag vill gå till den nästa nivå med Jesus. Ja, amen. Det är det som ligger i hjärtat, ja. Ja, men det är väldigt starkt, vet du. Och Steffen, nu har vi kanske ett minut igen. Kan inte du si något helt till slut där, det du önskar att si? Ja, du vet, där jag först flyttat till Norge, så kanske efter 6 månader något slik. Så hade jag en vision. Och i den vision såg jag en fjäll. Och den fjäll var full med snö. Och det var massor snö på den fjäll. Och så sa jag den snö var i brand. Alltså jag var helt överraskad att den snö, det är snö på en fjäll som bränner men det smälter inte. Och så hörde jag, detta är en väckelse som kommer i nu. Detta är en väckelse Gud bringer i nu. Och jag var helt överraskad när jag hört det. Och jag, därför jag aha och evangeliet i bön och evangeliserar för att Gud bringer en väckelse här i Norge och i nu område. Och jag vill vara med. Och jag hoppas det där också ska vara med. Ja. Och att Gud ska ösa ut hans ild i detta landet. Ja, amen. Och jag tror du egentligen har lyst att preka, men det får du göra en annan gång. Ja, men så kjekt, og det får bli med en annen gang, vet du, for klokka går så fort, altså. Tusen takk til dere begge to. Takk, takk for invitasjonen. Ja, Gud vil signe dere. I like måte, Gud vil signe deg. Ja, tusen takk for det. Ja, det var så spennende å få snakke med dem, så dem får vi prøve å ha med flere ganger, vet du. Nå skal vi bare minne om konkurransen. Hva heter Noah sine 3 sønner? Hvis du vet det, og hvis du ikke vet det, så kan du google, vet du. Og så sender du svaret til 2210. Da skriver dere kodeord MPD, starter med altså MPD, mellomrom, navn, adresse, og så svaret på quizzen da. Så da kan dere vinne denne flotte koppen her, vet du. Så da skal vi sette over til en sang med David André Østby, En gang for alle. Det var David André Østby med En gang for alle. Nå skal vi skifte litt tema her, og et litt alvorlig tema. Den 26. november i 1942 klokka 14.45 så var det et skip som heter DS Donau, som la fra kai i Oslo. Med mange jøder ombord, faktisk 532 personer av voksne, eldre, kvinner og menn og barn. Nå har vi fått, og det ble en del av Holocaust, som det var de jødene Norge sendte til Holocaust. Nå har vi fått, med oss på videolink, så har vi fått Konrad Myrland fra MIF. Velkommen skal du være, Konrad. Tusen takk skal du ha. Bare, vi er veldig så glad for at du kommer på. Det er jo en tragisk bakgrunnsteppe for det vi, som snart skal på markeres når den 27. januar. Fortell litt om det. Hva er det for noe? Hva heter det? Ja, den internasjonale minnedagen etter Holocaust ble satt i gang i 2005 ved en FN-resolusjon. Og da valgte man datoen da de sovjetiske styrkene frigjorde konsentrasjon eller utryddelsesleiren Auschwitz den 27. januar 1945. Så har man jo en annen minnedag etter Shoah i Israel. Så det, og
Og i Norge så det jo også da markeringer i november, da skipet Donau gikk med de norske jødene, så det jo, det viktige å minnes Holocaust, og utdanne nye generasjoner om dette, og så det godt at man har noen slike merkedatoer der det blir et ekstra fokus på det. Så flott at dere setter fokus på dette. Jo, jeg tror det veldig viktig, for når den 27. januar, for den gjengse nordmann, så tror jeg faktisk ikke det noen sånn veldig spesiell dag. Jeg tror ikke de tenker på det egentlig, men man markerer jo faktisk. Altså, det har vært noen tragiske sånn, etniske rensninger i løpet av verdenshistorien som man kjenner til, men dette her jo, dette med jødene er jo definitivt det største og i verdenshistorien, altså, og det drastisk, det mange tusen år man vet om historie, og oss likevel så det faktisk nordmenn som nesten, ja, er det vitsig, eller skal man minnes dette? Og det ikke mer enn en 70, da, altså 80 år siden. Det jo egentlig, det jo et lille vindpust av tid i den store sammenhengen. Så fortell oss hvordan, for jødehatet går litt opp og ned, og antisemitismen, den uttrykker seg litt forskjellig, men hva tenker du, hvordan uttrykker seg den i dag, altså, hvordan skal jeg si det? For 80 år siden så godtok vi, Norge godtok at det ble sendt ut 500 jøder med barn, 532 med barn, og de radert ut av, det var vel 30 stykker eller noe som kom tilbake igjen. Hvordan tenker du situasjonen nå i dag? Den ikke så veldig positiv til jøder heller, faktisk, enda. Nei, de siste årene har det jo vært en markert økning i antisemittiske både ytringer og vold, I de fleste vestlige land, også noen andre land. Det som den store forskjellen i dag er jo at det jødiske folket har sin egen stat, Israel, og har hatt det. Og det var utrolig viktig at jødene fikk Israel bare 3 år etter at kremasjonsovnene ble slukne i Auschwitz og de andre utryddelsesleirene. Det ga det jødiske folket et nytt livsmot, det ga det jødiske folket et tilflyktssted der de kunne finne nødhavn, og heldigvis så ble, altså Israel ble ikke opprettet i tide til å kunne redde de europeiske jødene, men Israel ble opprettet i tide til å kunne redde jødene i arabiske land, så Israel ble da en nødhavn for omkring 600 000 jøder som flykte fra de arabiske landene i 10 årene etter at Israel ble opprettet. Og nå ser vi at jøder velger å flytte til Israel fra Sverige, fra USA og fra andre land der er økende antisemitisme, og noen jøder flytter også fra Norge, fordi at de i Israel så kan de leve som jødiske borgere fullt ut, fritt i et jødisk land. Og det som en av de nye formene for antisemitisme er jo at i stedet for at fiendskapet retter seg mot jødene som folk eller religiøs gruppe, så retter man nå et spesielt fiendskap mot den jødiske staten. Og det kan arte seg for eksempel i form av demonisering, i form av at man bruker en annen standard for Israel enn for andre land, eller at man ganske enkelt er ute etter å delegitimere hele den jødiske staten. For du representerer MIF, og dere har en internetside, og sånn som jeg ser det da, det er jo ikke så helt urimelig, vil jeg tro, og for å bekjempe antisemitisme, så er det kunnskap, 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 som er det en av de store nøklene. Hvordan kan, hvis man går inn på mif.no på internetsiden deres, hva kan man lese om der for å være med og få kunnskap til å bekjempe, være med og bekjempe antisemitisme og fordommer? Ja, vi har jo en løpende dekning av det som skjer i Israel, og også kommentarer til det norske medier skriver, det norske skolebøker skriver,
det norske politikere og kirkeledere sier om Israel, og da er det jo ofte at vi arresterer dem i feil. Og vi får også fram hvordan, hvor utbredt de anti-israelske holdningene er i Norge, og da tenker jeg spesielt på en måling som kom i 2017 fra Holocaust-senteret, der de stilte folk overfor denne påstand: Israel behandler palestinerne like ille som jødene ble behandlet under 2. verdenskrig. Og 32% av det norske folk sier at det stemmer helt, eller det stemmer nok så godt. Og ca. 30% sier det er det umulig å svare på. Så da sitter man igjen med kun 1/3 av det norske folk som har kunnskap nok om det som skjedde under Holocaust, og eller det som skjer i Israel i dag, til å kunne ta avstand fra en slik påstand. Og det tallet skriker om at det er behov for en informasjonsorganisasjon som IF, noen som kan spre kunnskap, sånn som du sier. Så vi er aktive ikke bare på nettsidene, men på YouTube, Facebook, Instagram. Og vi har jo 30 lokalforeninger rundt omkring i Norge. Så nå ser vi frem til å kunne ha... Vi hadde noen møter i høst, men vi håper at vi kan ha veldig mange møter i år når samfunnet åpner opp igjen. Og det som er litt drastisk når det gjelder sånn generelt om forfølgelse og radikale bevegelser eller radikale endringer, det drives jo ofte av en veldig radikal leders, altså en radikal gruppe, var det trenger ikke være en hel befolkning som på en måte står for det, men hvis det kommer noen Nei. Som har en radikal agenda, for eksempel mot jøder og antisemitisme, og driver det, så drar det samfunnet så veldig, hvis man da ikke har kunnskap, og hvis man ikke har den der motvekten, for det er, ja, som i andre ting, så er det som regel en eller annen en brennende gruppe for noe som drar samfunnet i en viss retning, på godt og vondt da. Og det er jo det som er så trist, og når til og med 1/3 sier, altså hver tredje når man sier, nei, vi har ikke kunnskap nok, det er jo rett og slett helt, ja, det er drastisk, spør du meg. Absolutt, det er stort behov, og nå ser man en artikkel som jeg publiserte nå for kort tid siden, der ser man at for eksempel SV og Rødt og LO, og også teologene, en sånn fagforening for venstreorienterte prester, de har altså kjempet mot at Norge skulle kjøpe togsett fra et fransk selskap, fordi det franske selskapet har bygd bybane i Jerusalem. Og dermed så, i deres øyne, så er da dette franske selskapet krigsforbryt, eller de bryter folkeretten, og når norske tog da kjøpe togsett fra et selskap som ikke engang er det samme som de som gjorde jobben, men som deler navn og kanskje noen eierinteresser og så videre via, så vil de straffe da dette franske selskapet med å utestenge det fra et anbud. Og MIF har påpekt i flere år at et slikt tiltak vil være ulovlig, og det sa vi også i fjor i dette konkrete tilfellet. Og det som er det gledelige, det er at nå har norske tog innhentet en 24-siders juridisk vurdering fra et av de mest prestigetunge norske advokatfirmaene, som gjør de samme konklusjonene som MIF har gjort. At man kan, i slike offentlige anbud, så kan man ikke blande inn politiske vurderinger. Så den mobbingen av Israel som vi ser i FN, og som SV og Rødt og andre i Norge er så ivrige deltaker i, det er altså ikke lov å dra inn i forretningslivet. Og det er bra, og det er en stor seier for MIF og for Israels venner i Norge, som altså ble kjent denne uken, eller ja, det ble kjent nylig, og nå i dag så har MIF da fått innsyn i denne juridiske vurderingen og publisert den på internett for første gang. Med de ordene der så skal vi videreformidle deres, MIF sin oppfordring om å bevæpne seg med gode og sanne og sunne tanker i kampen mot antisemitisme. Og så skal vi også oppmuntre alle våre seere til å engasjere seg den 27. januar på denne, og markere den. La send ut Facebook-innlegg, si at i dag er International Day, Memorial Day, eller Holocaust Memorial Day.
internasjonalt. Finn det på I nettet og send det ut, og vi oppfordrer alle til å være med og ja, engasjere seg mot antisemitisme. Det en kjempeviktig sak, kjempeviktig sak. Konrad, tusen takk. Tusen takk for at du kom I dag, og da setter vi videre over til en sang, tror jeg. Det sangen Now I See med Lakewood Music. På TV I dag. Det var en nydelig, nydelig sang. Det var det. Now I See med Lakewood Music. Mm. Nå skal vi gå litt gjennom programmet. Ja. Men før vi går inn på den, så skal jeg bare nevne at vi har en konkurranse på gang. Som vanlig så ønsker vi å få ut et sånt beger til noen som svarer på et ikke veldig dypt teologisk spørsmål. Men spørsmålet I dag følgende. Hva heter Noah sine tre barn? Hva heter Noah sine tre barn? Om du tror du vet svaret på det, så sender du en sms med kode MPD, din adresse og ditt navn, med å svare til 2210. Kode MPD, ditt navn, din adresse og svare til 2210. Miriam, ja? Du hadde noe som lå litt på hjertet I dag, eller I hvert fall, du hadde lyst til å si om hva som skjer videre, blant annet det som skjer videre I partiet. Ja, så hvis det... Vår kjære Saher, tekniker, kan ha fram skjermen her nå, så ser vi litt oversikt her fra, det jo fra klokka to da. Ja. Klokka to begynner jo evangelisk misjon, ja. Men jeg ville bare ta det som 14.30 da, Jesusnett sangglede, og det jo med Josefine Skåheim I dag. Og det jo så bra, og hun intervjuet jo på TV 16. desember da. Så jeg tenkte bare si det, og dere som ikke så det intervjuet med Josefine Skåheim, dere kan gå inn på YouTube, søke under Midt på dagen, og så det altså programmet fra, Midt på dagen-programmet fra 16. desember da. Og hun sønger jo så nydelig, så herlig jente også, og hele den familien der da, så skjønn. Fantastisk. Ja. Ja, det fantastisk. Mm. Og det ble mye sang fra klokka 15, og klokka 15.30 det også sang og sangprogram. Ja. Veldig bra, og klokka 16 kom nå med lovsang. Ja. Da, da kan man la TV-en surre litt I bakgrunnen I ettermiddag. Ja. Det en god ting, og så se når man tjener, oi, dette var fint. Ja. Og så begynner det 17-18, det på sporet. Og så får vi Apostlens gjerninger med KG Larsson, og så endelig Skapende tro med Jan Hannevold klokken 18.30. Mm. Før vi får noe med åpne dører, det en aktuell greie. Ja. Der det mye aktuelt, og vi vil anbefale å se det også. Og det litt fordi at vi oppmuntrer folk til å be. Mm. Bibelen sier det, be for den som blir forfulgt, og ha medlidenhet med de som sitter I fengsel, som om det var dere selv. Ja. Så mye kaller Gud oss til å engasjere. Og så det da vanlig klokken 20.00 med studio direkte. Ja. Og det jo bare for dere å gå inn på nettet og så se hvis dere vil se program. Gå inn på visionnorge.com og finn fram der hvor det står TV-guide. Ja. Og da kan du lete deg fram og se hvilke programmer som I dag og I morgen og videre fremover. Det egentlig en veldig grei måte å få plukke ut det man tenker om det, men dette vil jeg se. Ja, det sant det. Ja, det veldig, det utrolig mye informasjon. Jeg må bare si det, det utrolig mye. Og du kan søke på artikler, tidligere TV-programmer, Det mye som du kan bruke et halvt liv der inne og få mye informasjon. Ja, men det fint. Og det, ja, det fint. Det veldig bra, veldig bra. Veldig bra. Nå skal vi få naturfilosofen, tror jeg. Ja, og det handler om å tenne bål I dag, har jeg forstått. Da kan vi gjøre det I overført betydning også, men vi lærer å tenne bål I dag. Ja. Naturfilosofen. Noe av det viktigste du kan lære deg når du ute I skogen, det faktisk å lære deg å tenne bål. Under tettvokste grantrær det ofte tørr kvist å finne. Never kan du rive av voksne bjørketrær, og det brenner veldig godt. Når du tenner bålet, må du huske på å ha kvistene lett tilgjengelig som du skal bygge bålet videre med. Og da kan du gjerne ha knekt opp disse på forhånd I passende lengder.
Vil du ha et bål som skal brenne lenge, gjerne natta over, så må du finne større stokker og legge det på. Det var Great Things med Phil Wickham. Og så så vi jo før det naturfilosofen, og da vil vi bare oppfordre til å gå ut i naturen og brenne bål, men ikke etter 15. april, for da er det ikke lovlig. Nå skal vi få en venn av meg, en som heter Dima Prisikar fra Ukraina, og vi gjør det i forbindelse med den spente situasjonen som er der nede. Dima, velkommen til studio. Hei, og takk for velkommen. Du, vi har kjent hverandre noen år nå, og hvor lenge har du bodd i Norge? Det har vært siden 2012, så blir det 10 år nå. 10 år, fantastisk. Du kommer jo fra Europas nest største land. Du kommer fra byen Odessa, en nydelig, nydelig badeby. Så vidt jeg har forstått, jeg har aldri vært der, men det er så vidt jeg har forstått i alle fall. Fortell litt om din bakgrunn og hvordan du havnet i Norge, så skal vi, ikke voldsomt mye, men noen hovedlinjer. Ja, det er absolutt sant. Du har aldri vært i Odessa, men det er et fint by og et fint sted for å bade. Det har du fått, det var riktig. Ja, så det er, jeg kom til Norge som sagt i 2012 for å få min tredje mastergrad på NHH. Det er Norges Handelshøyskolen i Bergen. Og så, ja, så det var det. Bare et par ord. Jeg vokste opp i et kristent hjem, men jeg var uten Gud i 12 år. Og så kom jeg til Herren tilbake, takk være ham selvfølgelig. Og det skjedde i Norge, så føles det som virkelig som et hjem for meg. Og det faktisk også skjedde etter politiske uroen i 2013-2014, når jeg egentlig, ja, det var bare en personlig krise sammen med det, og det var ikke noe annet alternativ for meg enn å bare gi opp og be Herren å ta meg tilbake igjen. Så ja, jeg jobber daglig med utvikling av teknologi. Man kan kalle meg tech entrepreneur på fint norsk. Så med det vil jeg si at vi prøver å løse daglige problemer med teknologi. Som for eksempel, vi hjelper folk å spare strøm. Og så har vi utviklet en løsning som kan hjelpe å spare strøm også i Norge. Men også lanserer den faktisk i dag i Finland og Danmark. Så ja, det er litt av meg. Fantastisk. Du, vi i Norge er jo vant, i hvert fall vi som lever nå, de aller fleste, er jo vant til at det er fred og livet går, og en stor krise er om bensinen går opp 2,50 øre eller ikke. Det er katastrofe for oss i Norge. Det er nesten sånn det er. Så klart det er mange som har noen triste skjebner, men sånn i hovedsak så er det ganske, ganske små krusninger på havet. Ukraina, som er rundt 42-43 millioner mennesker, hvordan får den gjengse ukrainerne, hvordan tror du at de opplever det? Det er klart, om man er i Vestfronten eller Østervåret, eller hvor man er, men situasjonen med Russland, den er jo spent. Hvordan tror du den vanlige ukrainer opplever det? Ja, det er som du har nettopp sagt, situasjonen er ganske spent, og så er det svært utfordrende for befolkningen. Det er mye politisk spekulasjon om det som skjer, og man virkelig liker å peke fingre på ulike politiske ledere, både i landet, i Ukraina og i utlandet. Men jeg er en økonom, som sagt, med 2 mastergrader i økonomi. Men så jeg tenker at det er egentlig så problemet er mye dypere enn bare... Ja, å si at som politiske ledere i utlandet vil utnytte situasjonen, og så er det korona på toppen, og så er det, det er mange utfordringer. Du har nettopp sagt at Ukraina har 42 millioner innbyggere, men det er bare i disse 30 siste årene, så kom antallet fra 52 millioner til 42 millioner, så det sier ganske mye.
Har det sunket? Ja, det har sunket med 10 millioner. 10 millioner? Ja. Og de, så, de er hovedsagelige mennesker som har flyttet ut som du? Nei, det er ikke akkurat det. Det er bare mennesker som døde og det som ble ikke født. Mm. Etter flere ulike statistikker så har det rundt kanskje 2-1 millioner som jobber i utlandet. Fordi det er vanskelig for dem å finne en jobb. Så det er det. Og så bare om vi prøver å forstå litt bedre hva problemstillingen er. Min mening er at det har vært en rekke av svært dårlige økonomiske beslutninger som jeg tror har vært tatt av mennesker som kom til makten med dårlig motivasjon, også med svært mye mangel på ekspertise, både som faglig kjennskap og relevant erfaring. Så det er kanskje det. Økonomien i Ukraina ved oppløsningen av Sovjetunionen, så vet jeg at den var egentlig ganske god økonomi til å være Sovjetunionen. Stemmer ikke det? Ja, det kan man si, men det var bare som, det er viktig å forstå at i Sovjetunionstidene så økonomien var veldig tett knyttet til Russland, Hviterussland og hele som resten av Sovjetunionen. Ja, så det var Ukraina hadde ganske gode perspektiver, men på grunn av ledelsen og mennesker egentlig som har vært lederne, så nå sitter vi med denne resultaten nå. Også som du har sagt, det er Donbass området på østkanten som det har vært en krig der, og min mor er opprinnelig fra dette området. Og så familien måtte oppleve flere ting bare for å overleve. Så det er det, og jeg tror at det er akkurat det som Bibelen sier, at når hjertet er tomt, og det er også viktig å forstå at før i Sovjetunionen hadde vi en type ideologi som var sånn veldig humanistisk og så videre og så videre, men det, til slutten av Sovjetunionen var det ikke så mange som trodde på det, ikke sant? Om man spør meg, så da var det mye fra Bibelen, men uten Gud. Så det aldri funker, ikke sant? Og så nå sitter alle med tomhet, og så er det mye løgn, og så er det dårlige forbilder for ungdom. Så dette egentlig skaper disse problemene som vi sitter med nå, fordi det er ingen motivasjon for å lære, det er ingen motivasjon for å utvikle seg faglig, og når man kommer med feil motivasjon og får egentlig makt, så er det svært dårlig når man som prøver bare å tjene penger for å utnytte staten, og ikke minst kan ikke så mye om jobben som man bør gjøre. Så det er det som jeg tenker personlig har vært det største problemet og den største utfordringen i landet. Som kristne, jeg vet at det er mange som på en måte betegner seg som kristne, eller bekjenner seg til kristen religion i alle fall i Ukraina. Men som kristne, hvordan kan vi i Vesten engasjere oss som kristne i bønn nå? For det er litt av derfor jeg tok det inn, for jeg ønsker å oppmuntre til å be for situasjonen. Jeg vet at den er spent. Jeg har flere andre venner også i Ukraina, som man har litt kontakt med. Og din mor kommer fra Donbass-regionen. Hvordan er det for henne bønnelivet? Og er det en daglig del? Er det blitt mye tyngre byrder? Og er konflikten mer reell på en måte enn den var for et halvt år siden, for eksempel? Ja, det er det. Også etter ulike statistikker så har det vært rundt 20.000 som har omkommet så langt i denne konflikten. Det er flere enn de som døde gjennom krigen i Afghanistan, når Sovjetunionen var der i 10 år. Så disse talene er ganske skremmende. Det er jo som bønnelivet, det er kanskje litt personlig og litt avhengig av hva slags forhold man har med Herren. Det som har vært svært positivt i de siste årene, og i de årene som Ukraina har vært uavhengig, det er det jødiske messianske bevegelsen som har vokst veldig, veldig stort. Og så er det en menighet i Kiev, for eksempel, som er den største i verden. Og så dette her virkelig vært
på en måte noe som har vært veldig unikt, og det som Gud har gjort med bibelstudie og så videre, fordi det er, ja, det er så mye rett, det er så mye løgn fra ulike sider i Ukraina, og så er det ikke overraskende at mennesker søker, noen vil bare få sannhet, og det er Bibelen som gir sannhet. Det er mange ulike kirker i Ukraina, så de fleste er russisk-ukrainsk ortodox, de er knyttet til denne kirken, men det også finnes som de som er katolikere, det er mange jøder, det er en del muslimer og så videre. Så det er en blanding av alt. Men du har spurt meg om hva er det som vi i Vesten kunne be for, og det virkelig setter jeg pris på. På at ja, dere bare hjelper oss å skape litt mer oppmerksomhet på det som skjer, og hjelper oss å bare tenke om oss selv, hva er det som vi tror på? Kan vi virkelig om vår tro, og når de utfordrende tidene kommer, som for eksempel i Ukraina nå, så hva skjer med meg personlig? Blir min tro fast? Ikke sant? Så ja, la oss bare, det er fint om vi kunne be om ledelsen. Det er viktig å vende seg fra de onde veiene. Virkelig skjønne at ja, man er uansvarlig på mange, mange liv når man styrer et land. Så det er kanskje det viktigste, fordi det er bare når et hjerte omvender seg, så da åpner man til Herren, og så kan Herren begynne å bruke disse menneskene som styrer landet nå. Dima, med disse ordene her og den oppfordringen, så vil jeg si takk for at du stilte opp, og så skal Ukraina også ligge på våre hjerter. Mm. Og takk for at dere har invitert meg, og Gud vil signe dere. Gud vil signe dere også. Da setter vi over til sangen Skaperen av Akta Lovsang. Da er vi tilbake. Du ser på Midt på dagen. Vi er på TV, og vi er på radio. Så nå skal jeg ha en ny gjest. Så nå sier vi velkommen til Jan Rudi Kristensen. Takk skal du ha. Ja, men så flott at du ville være med oss her på Midt på dagen i dag. Det er en ære, det, vet du, å bli spurt om å være sammen med deg. Det er hyggelig. Ja, men så flott da, Jan Rudi. Og du er jo en, det er mange ting vi kan snakke om og sånn, men jeg ønsker å starte med kjernen i hvordan møtte du Jesus? Ja, det skjedde da jeg var ganske ung. Jeg vokste opp i et kristent hjem, men så glei jeg på en måte vekk fra den ideen og den tanken om at det skulle være noe personlig forhold. Og jeg etablerte meg i grunnen som en ikke-troende i ungdomstida, og det levde jeg for så vidt godt med. Men så var det Operasjon Dagsverk, så på gymnaset, det som nå er videregående, så skulle jeg jobbe i en butikk. Og da var det en av de som jobbet der, han sa til meg, det er sånn en god atmosfære med deg, sa han, du må være kristen, du. Og så synes jeg det var jo for galt å skuffe mannen, så jeg sa ja, ja. Og så fortsatte Gud i grunnen å jobbe med det i livet mitt en kort periode, og så tenkte jeg at det ble så sterkt at jeg måtte bare si, Gud, hvis det, jeg går ikke, kan ikke rundt og ljuge, så hvis du finnes, og at du virkelig lever, så får du gjøre sånn at jeg kan forfølge deg. Og da ble det en sånn sterk opplevelse av Guds nærvær, og da tog jeg imot Jesus der og da, så hadde jeg jo et problem da, for jeg hadde jo ikke lyst til å fortelle det her til folk, for da hadde jeg jo etablert et livssyn som jeg synes var veldig vant til at jeg var uenig med dem når de gjaldt de tingene, og det er jo ikke så gøy å skifte syn sånn, men så Herren skjønte det at jeg har sleit litt med det, så han, jeg sto sammen da med en kristen venngjeng på gymnasiet, og så kom det en dame henne og spurte, kan du holde neste andakt i friminuttet? Så sa jeg, nei, ikke neste, for jeg har akkurat blitt kristen, men jeg kan ta inn litt senere. Så. Og så var det gjort, siden Herren har vært der. Han har vært grei med meg da, på alle vis. Åh, så herlig. Det var veldig sterkt vitnesbyrd også. Nei, Gud er aktiv, vet du. Det er jo det som er det fine. Hans ånd er overalt, og han virker på alle mennesker. Han er overbevist. Det er sant det. Det er veldig, veldig sterkt og veldig godt, ja. Og du er blant annet sersjantmajor i Frelsesarmeen. Hva er det, og hva er du med i der i Frelsesarmeen? Altså, jeg ble soldat i Frelsesarmeen
kort tid etter at jeg ble kristen, først med i skolelag og sånne ting, og så ble det Frelsesarmeen. Så har jeg jobbet med forskjellige ting gjennom livet, men de senere årene så har jeg engasjert meg som soldat i Frelsesarmeen igjen, og da sergeant major, det er på en måte nestleder i det lokale Frelsesarmeen, altså Frelsesarmeen i Arendal. Ja. Og der jobber jeg med forkynnelse, mødeledelse, sjelsorg, bidrar sammen med folk som jobber med omsorgsarbeid, altså alt, stort sett alt, det er jo små menigheter, Frelsesarmeen korps er ofte små menigheter, og i Arendal er den sånn passelig, men det betyr at vi står på en bra gjeng sammen og er et team da. Og poenget er jo, Frelsesarmeen har to hovedpoeng. Det ene er å forkynne evangeliet, og det andre er å hjelpe alle uten diskriminering, og det føler jeg meg veldig bekvem med. Åh, ja, det er herlig også. Det viktigste nå er, det er jo ut med evangeliet, sånn at flest mulig kan bli frelst da, mens det enda er dag. Ja, det er veldig viktig, og det er jo det som er hovedfokus for oss alle, så må vi jo samtidig være med å forvalte skap og verk og sånne ting, og delta i samfunnslivet, men evangeliet er jo det store som vi skal bringe ut, og det er veldig viktig at ikke vi skygger for evangeliet, men at vi viser det at Gud er god, og at Jesus dør for oss, og at alle kan få møte han. Ja, det er sant det. Og du er opptatt av Guds omsorg for alle mennesker, evangeliet ut til alle. Kan du si litt, fortell litt? Ja, altså, siden evangeliet er det som er livsbasisen, viktigste livsbasisen for folk, sånn som jeg ser det, det er at vi kan fornærme oss Gud. Det er jo fint å leve som mennesker og være mennesker, og vi skal fungere sammen med mennesker av ulik tro, og det er veldig viktig for meg, og det gjorde jo Jesus også. Han respekterte samaritanere, kananitter, jøder, hva det måtte være, og det skal vi jo gjøre, og elske alle og respektere alle for sitt syn. Men så vet vi det at det ligger en nåde og tilgivelse i det å ta imot Jesus, for Jesus dør for alle mennesker, og det er veldig ulikt hvordan folk møter Jesus, det er veldig ulikt syn innenfor kristenbevegelsen, men det handler om er jo å få sin synd tilgitt, altså at Jesus har tatt alt det gale vi har gjort, det han tatt på seg, og det gjør at vi kan være frie mennesker, få leve frie liv, uten en sånn slit eller byrde over at vi ikke strekker til, vi er ikke gode nok, eller noe sånt. Jesus tenker annerledes, han tenker at han har frigjort oss til å være sammen med han, og da får vi et smittende vitnesbyrd også. Ja, han har bare fredstanker for oss, han. Han har det, vet du, han er ikke tanker til ulykke, den gammeltestamentlige straffende Gud, det skjedde et paradigmeskifte når Jesus Kristus kom til verden. Han sa, dere har hørt det jeg har sagt, øye for øye, tann for tann. Men jeg sier dere, elsker deres fiender, be for de som forfølger dere, velsign de som forbanner dere. Det er en ny tid. Det hadde vært en ny tid i et par tusen år, men det er ikke alle som har fått det med seg, for det er jo fortsatt folk som heier rundt på gammeltestamentlig vis. Ja, tenk på det du. Men du er leder for noe, du er leder for kristne arbeidere. Kan du si noe om det? Ja, det går jo på det med forvalterskap, at alle mennesker er selvfølgelig satt til å forvalte Guds skap og verk og ta vare på det, og vi som kristne, som siden vi vet at Gud er vår far, så har jo vi et særskilt ansvar for å ikke etterlate jorda full av urettferdighet, eller som en søppelplass, eller hva det måtte være. Og vi har da et ansvar for å sørge for at Guds vilje skjer med folk, altså at det fordeles rettferdig, og da tror vi kristne arbeidere at velferdsstat, altså skattebasert velferd, der de rike betaler mest og de fattige betaler ingenting, og liksom det alle oss andre i spenn imellom, og at vi fordeler ut sånn at alle får gratis sykehus, gratis skole, at ikke det er lommeboka som bestemmer hvilket tilbud du får, det tror vi er en måte å effektuere det kristne forvalterskapet på. At alle mennesker ligger mye verd, de betyr like mye, de skal ha samme rettigheter, og det ser vi, hvis du ser på verden i dag, så er det bare de nordiske velferdsstatene som får det til å fungere. Der arbeiderbevegelsen har bygd opp gjennom 100 år, så er det faktisk, vi finner ikke noe annet sted i verden. Kommunismen gikk i toaletten, ikke sant? Det var ikke noe bra, det ble diktatur og greier. Og kapitalismen ser vi jo hver dag at skaper større og større urettferdighet. Så løsningen for meg som kristen, det er å satse på sosialdemokrati. Ja, jeg skjønner. Ja, du, etter tida går så fort, vet du, i godt lag. Så det var så kjekt at du var med her i dag, men nå må vi avslutte. Men jeg vil si tusen, tusen takk for at du stilte her i dag, det er jeg veldig glad for. Veldig hyggelig, Gud velsigne dere. Ja, i like måte. Ha det godt. Ha det godt. Ja, det var så herlig å få snakke med Jan Rudi.
Det var veldig bra. Og nå skal vi høre et lite intervju. Jeg var hjemme hos et ektepar her en dag, så nå skal du få høre hva de har på hjertet. Vær så god. Da jeg på besøk med Lisa og Per Einar i Hokksund. Så nå tenkte jeg å spørre dem hva de har på hjertet sitt for ta nye året her 2022. Per Einar, får spørre det først da. Ja, når det gjelder 2022 som kommer nå, så har jeg noe på hjertet, og det er noe som står i Bibelen, som alle kjenner til, som tror på Jesus da. Og jeg tror jo på Jesus, og tror han snakker om igjen. Det at det står, og det er litt påfallende at det står 365 ganger, akkurat så mange ganger som det er i et år. Frykt ikke, det står det nemlig. Og det er mitt motto for det nye året, frykt ikke. Og så står det også, for jeg er med dere alle dager inntil verdens ende. Og jeg er helt sikker på at han som har begynt den gode gjerning i oss som tror, han skal fullføre den inntil Jesu Kristi i dag, det vil si når han kommer igjen. Ja. Og jeg har lyst til å dele et lite vitnesbyrd, for jeg har hatt litt innimellom, har vi alle sammen holdt litt tungt innimellom. Så en natt hvor jeg ikke fikk sove, ikke hadde vært mye spenning i kroppen, fordi jeg har en underliggende lymfekreftdiagnose, så datte bare inn i hodet på meg. Jeg trodde at han sier datte inn i mitt indre menneske, min ånd. Et ord på engelsk som heter sustain, sustain. Og jeg kan jo engelsk, men jeg visste ikke hva dette ordet betydde. Og da slo jeg opp i en engelsk ordbok, og det betyr faktisk bære, støtte, holde oppe, forsørge, bekrefte, og så står det også tåle og holde ut. Og da tenker jeg på at det som Jesus har lovt oss, at han vil, det står at han vil bære oss inntil vi får grå hår. Og at vi har et løfte, det er et veldig viktig løfte, at han vil bære og støtte oss og hjelpe oss helt til vi er hjemme i den himmelske stad. Ja. Det synes jeg er best. Veldig bra. Ja, det var veldig sterkt sagt, Per Einar. Tusen takk for det. Så nå skal vi høre hva Lisa har på hjertet for det nye året da. 2022, Lisa. Ja, altså jeg har dette her ordet fra Lukas evangeliet, og det er Jesus sier, Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne evangeliet for de fattige. Han har sendt meg for å helbrede dem som har et sønderknust hjerte, og for å råpe ut frihet for fanger, og for at blinde får syn igjen, og for å sette undertrykte i frihet, for å råpe ut et nådens år fra Herren. Og dette her nådens året tror jeg vi er inne i nå, som aldri før. Jeg tror virkelig at Jesus kommer veldig snart igjen, og at vi må gjøre oss rede til å møte ham. Og vår vei går om Golgata, syndernes forlatelse og det evige livet. Ta imot Jesus, du som ikke har tatt imot ham. Han elsker deg, han er på leiting, for han er den gode hyrde. Amen. Tusen takk til dere begge to. Dette glemmer jeg aldri. Den dagen Jesus møtte meg, den glemmer jeg aldri. Jeg reiste til USA når jeg var ganske ung. En 21 år gammel gutt ble gift i USA og arbeidet som snekker der borte. Men etter årene så fikk vi barn og familie. Men gjennom den arbeid og ting så ble det kanskje det meste med alkohol. Vi så på Billy Grahams på TV, og jeg kunne sitte og kjenne på gråt i mitt indre, og skjulte det for kona mi, for jeg var så kallet av Gud. Det var noe som lå der ifra barnsbeina, ifra søndagsskolen, og den Jesus som jeg hadde opplevd som barn.
Jeg vil gjerne ha tak i han igjen. Vi har flyttet til Norge i 75. Og jeg var fortsatt, hadde mye alkohol med fra USA. Men kallet fra Gud lå der. Jeg var i begravelsen til min bestemor. Og Gud talte til meg og sa at om du hadde dødd nå, så hadde du gått til helvete. Og dette lå veldig sterkt på meg i noen måneder da. Og jeg begynte å se i avisen, i lokalavisen etter møter. Og en kveld så sa jeg til kona mi, det var en søndagskveld, skal vi gå på møte? Misjonskirka var nokså ny, og det var en del norske amerikanere som gikk der. Og vi gjorde det, vi skulle gå på møte. Men før vi kom så langt at vi kom til kjørte, så falt vi og kona ut. Så jeg var irritert, jeg hadde kort lunte da i den tiden. Og vi kjørte rett forbi. Så jeg sa til kona mi, det nytter ikke å gå på møte. Vi faller jo bare ut allikevel. Mens vi kjørte ut til alléen og snudde rundt, og så la det seg, og så gikk vi på møte. For det er to krefter som arbeider i mennesket. Det er det gode, det er Gud, og det er den onde. Og vi kom inn og satt oss på bakerste benk, og kona mi, og jeg ba til Gud. Pastoren hadde talt godt om musikken, det var som engler som stod og sang for oss. Jeg var så berørt. Og pastoren setter seg etter talen. Men så ble jeg minnet av Gud og sa, jeg må spørre om det er noen som vil ta imot Jesus i kveld. Og da ba jeg til Gud, må Kirsten, kona mi, rykke opp hånda, så jeg får frimodighet til å vise at jeg vil ta imot Jesus. Vi tog imot Jesus den kvelden, og jeg gikk hjem, og jeg gikk i kjelleren og slo ut den visken jeg hadde mange flasker. Og jeg ble totalt løst ifra alkoholen etter det. Og det holdt. Det er omtrent 45 år siden. Det var rett før påske i 76 jeg ble frelst. Dette glemmer jeg aldri. Det var et fantastisk vitnesbyrd. Ja, det var det virkelig. Gud kan løse på sekunder. Man har selv sett det og opplevd det, at Gud kan løse. Nå skal vi gå over på noe litt mer trivielt, men dog hyggelig. Ja. Vi stiller jo spørsmål hver dag her, og da kan man vinne dette gode kruset her, bli minnet om midt på dagen, og bli en del av fanklubben, kan vi ikke kalle det? Ja. Jo. Og da sier vi, spørsmålet i dag, det var... Nå har vi kåret en vinner. Vi har helt tilfeldig så trakk vi ut en vinner. Det har vært ganske mange som har sendt inn. Så nå må vi få litt fanfare. Og så var spørsmålet, hva heter Noah sine tre barn? Og hva var svaret på det? Sem, ja. Kam og Jafet. Ja. Og vinneren det er Sigrun Larsen fra Skedsmo Korset. En god klapp. Ja. Og takk for du støtter oss, takk for du ser på. Og da er det på vei i posten i løpet av morgendagen, tenker jeg at det kommer. Nei, det kommer ikke i morgen, men det sendes i morgen. Tusen takk, Sigrun Larsen. Og vi håper du følger med videre, selv om du da har vunnet en gang. Ja, det er sant. Du, da tror jeg vi hopper over på en sang her nå igjen. Og det er sangen Goodness, Love and Mercy med Chris Tomlin. Da vet du, er vi på lufta her, Jon-Åge, og vi er snart avlufta. Og vi er snart avlufta, men det var en nydelig sang med mye motiver fra Salme 23. Ja. Bare godhet og miskunnhet skal etterjage med alle mine livsdager. Ja. Det er en god måte å tenke at resten av dagen, om den bringer godt eller vondt, men fra Gud, så kommer bare godhet og miskunnhet og hjelp. Ja. Fantastisk. Ja, det er sant. Da har vi hatt mange fine gjester. Det har vi, så det var veldig... Et godt program. Og du kan se det på YouTube fra meg i morgen hvis du vil, og søk på MPD. Og med de ordene så tror jeg vi nesten vi sier takk for i dag, og takk for følge. Ja, tusen takk. Takk til alle. Da ses vi.